Gi en kort egen vurdering om hvordan dere synes pressen har gjort jobben sin når det gjelder dekningen av 22. juli-rettssaken med mer. Vi starter med Hanne Skartveit. Det jo ikke tvil om at 22. juli satte oss i pressen på den største utfordringen vi har stått overfor, i hvert fall i min levetid, siden krigen, tror jeg vi kan si. Og det har vært ulike faser, den første fasen hvor det var på en måte, den dagen. Jeg var på jobb selv i VG den dagen, og det var jo, vi måtte jo bare kaste om og bli kastet ut av VG og måtte finne nye steder. Og de opplysningene som kom inn som på en måte ble bare verre og verre. Og så var det dagen etterpå hvor vi har diskutert i ettertid hos oss om vi var for forsiktige. Vi fikk to spørsmål ettertid av utenlandske journalister. Britene som spurte hvorfor stilte dere ikke flere kritiske spørsmål til makta tidligere? Hvorfor spurte ikke med en gang, hvorfor kom ikke politiet til Utøya, hva skjedde? Og så var det russisk presse som sa, hvorfor trykket dere ikke de verste bildene? Hvorfor viste dere det så antiseptisk, og hvorfor viste dere ikke folk hvor grusomt dette egentlig var? Og vårt svar har da vært at vi, på en måte, vi var nok i stemning med resten av folket, men også at det var for tidlig på en måte. Altså Norge, vi hadde rosetog, vi hadde... ville holde sammen, så jeg tror slett ikke tiden var moden. VG hadde et dobbelt oppslag tirsdagen etter 22. juli, hvor vi stilte alle spørsmål om politihelikopter, politi som ikke kom, beredskapen, men det hadde ikke noe gjenklang noe sted, det var for tidlig. Bildebruk og så videre som de debattene har vi hatt. Det som var viktig for oss, du nevnte Aftenpostens artikkel, det vi la veldig tidlig var at vi skulle, når vi fikk tilgang til disse avhørene, vi skulle fortelle alt som handlet om systemkritikk og sånn der, men vi skulle ikke fortelle noe om AUF-ernes egne opplevelser og følelser av det vi fikk tilgang til. Det var et viktig prinsipp i VG, at det tilhører på en måte de ungdommene som var der. Ja, selv om de ville fortelle det. Hva? Jo, nei, hvis de ville, selvfølgelig, men i intervjuform. Men det som på en måte var referert i disse avhørene vi har tilgang til av AUF-ernes opplevelser og følelser, det bestemte vi til at det tilhørte på en måte dem. Så der valgte vi en annen linje enn Aftenposten på det. Rettssaken synes jeg har gått veldig bra. Det ser vi Blattmann og andre også gir uttrykk for at det tror jeg vi alle har tenkt nøye gjennom på forhånd. I VG's ledelse, vi hadde møte med AUF-ledelsen på et tidlig tidspunkt og snakket om mye, også det. Hva de forventet og hvordan de så det for seg. Oppsummert så mener jeg at det norsk presse samlet har gjort etter 22. juli er kanskje pressens finest hour. Altså at vi har det vi har gjort med avdekke svikt i beredskapen, kritisk søkelys på makta, og at jeg mener at vi overall så har vi på en måte gjort det ordentlig i forhold til på den. Det har vært selvfølgelig feiltrinn, det har vi alle gjort, og det er ikke annet å forvente i en sånn sak. Men jeg mener ikke at pressen har gjort en veldig ordentlig jobb i dette året som har gått. Inge D. Hansen. Ja, det er sagt at denne saken er den verste kriminalsaken etter krigen vi kan ta hav i, for det er vel antagelig den verste saken i norsk rettshistorie, totalt. Og når sånt nå skjer, så er det jo et veldig informasjonsbehov blant befolkningen. Og da gjelder det å ha fakta. Og hvordan får man fakta når alt er kaos? Det er ikke så enkelt. Men jeg synes det, jeg er enig med Hanne, vi er jo selvfølgelig forferdelig inhabile, men jeg synes det gikk greit, for å si det sånn. Det har vært overtramp, og det ville vært underlig hvis det ikke var overtramp med en sånn massiv dekning. Kan du være litt konkret på hvilke overtramp er det som har vært? Ja, jeg var i kontakt med Presseforbundet i går og fått PFU-klagene. Og det bildet som Dagsavisen og Stavanger Aftenblad hadde på forsida, der skjønner jeg ikke hvor redaktørene var hen, altså. Det er ufattelig at det går an å trykke et sånt bilde. Det var fra Jernskvartalet, hvor det ligger en død kvinne ved siden av den fontenen der. Og det er det noen som ikke har utøvet sin jobb som redaktør. Altså. Det ble selvfølgelig felt i PFU. Jeg kan bare ta det kort. Det er 62 klager kommet inn til PFU. Men det er noen det er flere som har klaget over samme artikkel og så videre, sånn, så det er 51 unike saker da.
40 av de er ferdig behandlet. Og de 40 som er behandlet, så er 17 saker som har fått full behandling i utvalget, og der er 6 mediefelt. 5 kom til en minnelig ordning med klageren, og 9 ble avvist på grunn av manglende samtykke, og 9 ble såkalt forenklet på behandling og ikke brudd. Det er sånn som klager inn og sier at ja, jeg likte ikke den saken der noe særlig, og så klager de til PFU. De ble jo nok så... En av de som ikke er avgjort enda, det er den som Jannik snakket om i Aftenposten, denne med hva skjedde med MS Torbjørn. Du likte ikke at vi skrev fra politiavhørene. I all sin tid så har norsk presse brukt politiavhør. Vi bruker, i den gang man får tilgang selvfølgelig, sette sammen opplysninger og få et bilde av hva som er skjedd. Det er det som ble gjort her også. Og det er anonymisert. Vi kommer tilbake til diskusjonen etter hvert. Jeg vil tro at dette er noe av dette som... bare for å ta det med en gang. Jannicke hadde en utmerket artikkel selv i Fædrelandsvennen allerede 25. juli. Utmerket artikkel hvor du skrev om hva du opplevde 22. Det er strålende. Det er jo for så vidt det samme vi gjorde i den artikkelen som var innklaget. Men vi har satt sammen flere forklaringer. Så oppsummert, så mener du at pressedekningen har vært god? Ja, jeg synes det, og at den var bra under rettssaken, det er noe annet hadde jeg ikke forventet heller. Altså. Vidar Ydjus. Ja, jeg har jo litt mer lokale briller på meg i denne diskusjonen, og som Trond sa på videoinnslaget, og Jannicke sa nå i sted, så har sikkert den lokale dekningen vært av en litt annen karakter enn den sentrale, og det er jo også naturlig. Vi kommer jo veldig tett på de dette dreier seg om. Samtidig som det også gir oss kanskje andre dilemmaer i hverdagen når vi da skal dekke dette her. Og vi kom jo sånn sett veldig tett på det allerede ettermiddagen 22. juli, hvor vi selvfølgelig i tråd med Finnen Trønder-syndrom skulle finne sørlendinger som hadde nære opplevelser av og nære bånd til regjeringskvartalet da bomba de gikk av, og hvor vi da sendte ut en journalist til den mannen vi kanskje først kom på, Trond Blattmann. Han har jo inntil nylig vært politisk rådgiver i Forbruk, Administrasjons- og Fornyingsdepartementet. Og vi sendte en journalist ut der som på en måte satt og så på TV sammen med Trond, så på bildene av blokka hvor han inntil nylig hadde hatt sitt eget kontor, og hvor så SMS-ene begynner å tikke inn til Trond om det som da skjer på Utøya. Så det er på en måte verden som kommer veldig tett på den enkelte journalist der og da. Og for å ta sekvensen litt videre, så hadde vi også egne folk ved Sundvolden for på en måte å se hva, både for å få et bilde over situasjonen, også for igjen å treffe lokale mennesker som kom i land fra Utøya. Og ikke sant, et av dilemmaene der, det er på en måte du må velge ut stoff, og som den ene journalisten sa i ettertid, det var så mange gode historier, men så hadde de feil dialekt, de som fortalte dem. Så det høres jo helt forvridt ut, men det er jo på en måte verden som lokaljournalist. La oss først snakke litt grann om kommentatorrollen. Det har vært veldig mye, naturlig nok, kommentering i forbindelse med dette her. Og Inge Hansen hadde en kommentar i Aftenposten etter den første psykiaterkommisjonen med Sørheim og Sundby, hvor han sier at det er ikke tvil om at enkelte psykiatere har et faglig ønske om å ettergå vurderingen til Sørheim og Husby, men strafferettslig sett så har dette ingen betydning. Dette var altså etter at vi hadde fått den første. Bare. Og så sier han at de to rettspsykiaterne har fått mye pepper etter at de fremla rapporten for noen uker siden. En slik erklæring skaper debatt. Det skulle bare mangle. Enkelte stemmer i debatten burde nok ha tenkt seg bedre om. Og så får vi altså en dom
I går som river denne debatten totalt fra hverandre. Tenker du det om nå? Ville du ha skrevet en annen kommentar enn det du gjorde? Jeg står vel på trykk lille julaften, tror jeg. Ja vel. Poenget mitt med å skrive den, det var, altså jeg har jo alltid vært mye mer interessert I juss enn I psykiatri. Poenget var at jeg ville frem noe som nesten ikke hadde vært fremme I det hele tatt, nemlig at det et prinsipp om tvil I strafferetten når det gjelder tilregnelighet, ikke bare når det gjelder skyld. Og det var et poeng som nesten ikke, overhovedet ikke hadde vært med I debatten. Men den kommentaren sett I dag, så ble den jo alt for bastant, for all del. Det klart. Men jeg ville ha frem det, fordi at det var viktig, for tvilen ble etablert, etter min oppfatning, da allerede ved den første rapporten fra psykiaterne, som da sa at han var ikke tilregnelig. Og da ble det tvil om tilregneligheten. Det jeg sier nå høres kanskje ut som at jeg skal flørte med Hanne, men jeg skal ikke det. VG gjorde en meget omdiskutert jobb da de la ut den psykiatrirapporten på nettet. Det var veldig fornuftig. Og jeg vil våge å påstå I dag at vi hadde ikke fått den dommen vi fikk I går, hvis ikke den hadde blitt lagt ut. For det jo helt unormalt at etter vi får tilgang til sånne rapporter, vi deler av det stort sett, men det skapte en debatt som gjorde at Oslo Tingrett så seg nødt til å få en second opinion, som det står I kjennelsen, og de henviser også til den offentlige debatt, og så avgjorde de at det skulle være to sakkyndige til. Men da du fikk da den andre rapporten, så mener jeg den befestet også tvilen. For den hadde et annet standpunkt enn den første. Og som sagt, det var min mening å få frem. Dere fornøyd med Skartveit først, for eksempel? Du fornøyd med den rollen som dere har hatt, også I det totale bildet? Det klart det ingen som kan redigere totaliteten her. Men synes dere at det har vært at dere som kommentatorer har kommet greit fra dette, eller kunne dere I ettertid ha gjort noe annerledes? Skartveit. Problemet var jo, altså vi ønsket jo at hele rettssaken skulle være overført, og det ble den ikke. Og da det jo noe med at, hvordan skal du da formidle til folk der ute hva som skjer der inne? Jo, da må du ha kommentatorer og folk som forteller. Og det var ikke bare NRK VG Live, altså VGTV har jo vært veldig store og har jo satt seerrekorder gjennom hele rettssaken. Vi har også hatt sånne fortløpende kommentatorer som står og, jeg misunner ikke dem, for de står på en måte om å snakke hele tiden. Eller mye av tiden. Men blir det ikke da veldig mye selvfølgeligheter og synsing? Altså, jeg synes de har kommet godt fra det. Jeg tror mange av de også synes det har vært en vanskelig jobb, nettopp for at det har vært mye enklere hvis alle fikk se hva som skjedde I det rettsrommet hele tiden. Det hadde vært det riktige. Men når det ikke ble sånn, så dette på en måte en nest best løsning med at folk står og kommenterer. Dette innlegget du refererte til handlet jo om NRKs rolle som liksom, statsbærende faktadreven, skal ikke mene noe. Ja. Men jeg mener at det en måte å prøve å sette I kontekst, en så vanskelig og uhåndgripelig sak med så mange elementer, det å prøve å sette I kontekst ved å kommentere. Jeg synes I hvert fall de som har gjort det har gjort en god jobb. Udius? Det jeg sånn sett enig I. Samtidig så var det en veldig krevende sak rent kommentatormessig, fordi at en veldig stor del av rettssaken var jo naturlig nok vitneskildringer fra de som overlevde for eksempel, og det på en måte... Det veldig krevende når du skal fylle store både sendeflater og flater på trykk med på en måte meningsfullt stoff om ting som etter hvert temmelig likt det som har skjedd dagen før. Og du står inne I en sånn prosess, og så vet du at de tre neste ukene I retten fylt med samme type stoff. Så det veldig, det veldig krevende. Og I alle fall når man sitter der selv som kommentator og skal på en måte... på dag 4 og dag 5 og dag 6 av det som har skjedd I dag 1, 2 og 3 når det gjelder samme substansen og på en måte skrive noe meningsfullt ut av det så
Jeg vet ikke, kanskje kan hende det blitt for massivt og for mye selvfølgeligheter. Men det I så fall igjen en funksjon av at saken var så stor og så omfattende, og at det samtidig var et voldsomt hig hos mange etter stoff og forklaring om det som skjedde. Janneke, hva synes du om alle de kommentatorer som har vært på banen? Skal jeg være helt ærlig, så har jeg lest veldig lite kommentatorer. Jeg har følt det jeg har hatt følt behov for å følge I rettssalen, og så har de skrevet og sagt det de har hatt behov for. Så jeg har rett og slett holdt meg litt unna. Et annet grep som ble gjort var at man I noen grad brukte litterære grep, rett og slett. Man hadde, som for eksempel dette her bidraget, hvor man filosoferer og reflekterer en personlig kommentar fra min side nå, altså når du ser sånne sider som dette, du har altså minutt for minutt så har du sånne sider jeg blir litt sånn litt overveldet av antall spaltesantimeter og jeg til slutt jeg fulgte med en stund men etter hvert så ramlet jeg av lasset, jeg orket ikke og lese alt dette om igjen og om igjen. Var det, Skartveit? Ble det for mye? Altså, da det veldig fint at det både en avknapp på TV-en, og det lov å bla videre. Det klart, for altså, det opplevde jeg særlig med de pårørende, at noen ønsket å lese absolutt alt. Mm. Andre var rasende og trykket et bilde, eller skrev navnet hans. Altså, det både pårørende, og folk flest der ute har veldig ulike behov. Jeg synes Kjetil Østlund, som du viste, gjorde en veldig fin jobb med å på en måte bidra til å lage fortellingen om 22. juli. Dette jo noe som skjedde med landet vårt som aldri har skjedd før, og det å prøve å få fortellingen om 22. juli som en historie som vi kan leve med og gå videre med, det jo det Kjetil Østlund gjorde og mange andre på en måte et forsøk på det. Og den må fortelles på mange måter med mange journalistiske virkemidler. Jeg har ikke noe problem, jeg synes det har vært gjort veldig mye bra journalistikk på disse tingene, sånn at mengden kan alltid diskutere, men det føler jeg blir en litt sånn formålsløs debatt for at behovene så ulike. Udjus? Jeg helt enig I det. Samtidig så må jeg også si at i et tilfeldig nabolag I Søgne, hvor jeg holder til, så var tilbakemeldingen etter hvert temmelig klar ifra de en snakket med, sånn som jeg trofaste lesere, og det var på en måte at oi. Arne? Men det som Dagla gjorde, at du kunne trykke på den knappen og få en rettssaksfri nettavis. Hva tenker dere om det grepet som man teknologisk har mulighet til å gjøre? Ja, vi gjorde ikke da. Vi valgte veldig å ikke gjøre det, for vi mener at det helt, hvis du en et nyhetsmedium, så kan du ikke på en måte melde ut det som mest relevant og mest viktig akkurat nå. Men Dagbladet jo ikke her, så de kan jo ikke få svart på det. Men vi valgte veldig aktivt å ikke gjøre det. Hansen? Det jo merkelig å overlate redaktørene svaret til leser om. Noe av det vanskeligste, men som jeg synes I hvert fall, det var å formidle akkurat den stemningen som var I retten. På, når man hadde disse minneordene, jeg har jo aldri opplevd maken, jeg har gått I retten I over 40 år, det var jo så sterkt. Og jeg må si, klarte vi å formidle det til leseren, så jeg fornøyd hvis vi klarte det bra. Og det var ingen lett oppgave på Så sånn sett så var denne rettssaken helt enestående når det gjelder forholdet til pårørende og til offre. Aldri sett maken. Jeg tror vi alle som har skrevet kommentarer, jeg har ikke skrevet, altså jeg ba Anders Gjever om å ta hovedjobben hos oss på rettskommentering, som jeg synes han gjorde på en fantastisk jobb, også på dette med følelser. Jeg har vært mer kommenterende på makta og sånne ting, men det som jeg tror jeg og alle andre kommentatorer har strevet mest med I å skrive om dette, på en måte å finne balansen. Finne balansen på at du skal på en måte ikke bli sentimental og grave i ting samtidig som du skal ha med magen. Så at jeg tror ikke det noen sak jeg har skrevet så mye kommentarer om, men jeg har prøvd å bruke både hodet og magen hele veien, men det har vært det mest utfordrende, I hvert fall jeg har kommentert noen gang, og synes det har vært veldig vanskelig. Jeg tror vi går til en avslutning. La oss begynne der bort, og så ende opp med Janneke til bare en sluttkommentar fra dere, Judius, først. Du kan også kommentere dette med følelser, hvis du vil, I samme Ja, jeg kan begynne med det. Jeg synes det var veldig, veldig vanskelig, og jeg jo I virkelig ingen erfaren rettskommentator
absolutt ikke og ble sånn sett kastet inn i det, men samtidig var det viktig å prøve å formidle noen av de voldsomt sterke følelsene som kommer til uttrykk i retten, og når du i tillegg sitter 2-3 meter ifra foreldre som har mistet jenta si og sånn, så er det veldig, veldig tøft å skulle på en måte akkurat det som Hanne Skartveit sier, prøve å finne den balansen mellom å skildre den bunnløse sorgen og samtidig ikke gå over i det totale følgeri. Så det var sånn sett tøft. Nei, jeg tror summa summarum så både 22. juli helga, prosessen fremover og rettssagen, stilte oss overfor veldig mange vanskelige dilemmaer, både som journalister og kommentatorer som satt midt oppi dette her, på det rent personlige plan, dekninger, omfang, detaljer, og så videre. Og tross alt, dommen kom først i går, så vi er, selv om timingen på dette temaet på denne konferansen er fantastisk, så tror jeg alligevel det er litt tidlig på en måte å sette to streker under svaret, men det foreløpige inntrykket tror jeg er godt, i alle fall for min del. Jeg tror at dette siste året vi har lagt bak oss har lært oss alle veldig mye, både journalistisk og menneskelig. Og jeg tenker pressen har hatt et stort ansvar i å prøve å formidle og skape fortellingen om 22. juli for det norske folk. Og den jobben er på ingen måte ferdig enda. Ja, jeg tror jeg lar det bli med det. Ja. Jan-Rik Arnesen, du skrev i dag i Fædrelandsvennen en kommentar. Jeg har fulgt, du har skrevet mye. Og i dag så sa du, nå er vi i hvert fall ferdige med han, men tenk på de andre. Hvordan blir fremtiden nå? Overskriften var vel «Glem ham, husk dem». Ja. Og det skal være min fremtid i forhold til 22. juli. Jeg føler jeg har lukket boka om Anders Behring Breivik. Det kan godt være at jeg tar feil, men for mitt vedkommende så har jeg i hvert fall gjort det.